Ja, Leif, det jo en stor kamp til søndag. Sporting Mahon er hjemme på Alcudia stadion. I dag kjører vi litt ekstra på dødballtrening og litt set pieces. Hvordan synes du treningen her var? Jeg synes det var veldig bra. Vi fikk kjørt gjennom både dødballen defensivt, så vi ganske bra forberedt på hva motstanderen kom med. På både corner og på frispark. Så vi har forberedt oss litt på de løpene som kommer og hvem spillere som går hvor. Og tatt noe hensyn til det. Og offensivt så har vi kjørt gjennom alt fra corner til innkast til frispark. Og det var kjempebra kvalitet. Det den absolutt beste gruppa jeg noensinne har hatt på trening med en dødball. Det veldig fort gjort at det blir ukonsentrert og rør. Og nå har vi holdt på I 40 minutter og det har vært en kanonkvalitet, samtidig som de har humøret, og det imponerende. Mm. Det virket som det var fullt fokus hele veien. Ja, det var veldig bra konsentrasjon, og det gøy å komme med at du kan ha gøy og smil på lur, og samtidig ha vanvittig bra kvalitet, både på server og på løp. Og, ja, alle trenere vet hvordan det de står rører og kødder og sånne ting, og kommer på mål og sånt. Det her var trøkk hele veien, så det lover veldig godt. Godt forberedt til søndagens toppkamp med andre. Ja, vi har fått sett igjennom det motstanderlaget to ganger på video fra forrige kamp, og vi har også vært på sett I nå på onsdag. Så vi håper nå at vi har gjort det, den jobben veldig godt, sånn som vi gjorde sist. Gracias. God bien.